5. Land og språk. John er fra London. London ligger i Storbritannia. Han snakker engelsk. Maria kommer fra Madrid. Madrid ligger i Spania. Hun snakker spansk. Peter og Marta kommer fra Berlin. Berlin ligger i Tyskland. Snakker dere tysk begge to? London er en hovedstad. Madrid og Berlin er også hovedsteder. Hovedstedene er store og bråkete. Frankrike ligger i Europa. Egypt ligger i Afrika. Japan ligger i Asia. Canada ligger i Nord-Amerika. Panama ligger i Mellom-Amerika. Brasil ligger i Sør-Amerika.